Da jeg så heldig å fått med meg Åsne Midtbø Aas, og hun har skrevet dysleksihåndboka for lærere. Og Åsne, kan du fortelle oss om hva denne boka inneholder, og hvem den er skrevet for? Dette her er en håndbok for lærerstudenter, lektorstudenter og ikke minst lærere ute i skolen, som er det du behøver å vite for å møte elever med dysleksi i klasserommet. Det er ikke en sånn spesialpedagogisk bok. Det er rett og slett bok for alle lærere, fordi at jeg synes alle lærere fortjener støtte i forhold til det daglige arbeidet i klasserommet. Så den tar for seg, hva er det her? Hvordan finner man det? Hvordan skal jeg undervise for å gjøre det best mulig for disse elevene i klasserommet? Samarbeid med foreldre, og ikke minst så er det mye rundt den digitale verktøykassa. Og også gode lister på og oversikter over hva som finnes digitalt og av gode opplegg for denne elevgruppen her. Du sier denne boken skal brukes av alle lærere og lærerstudenter, men er ikke dette da typ et spesialverktøy for spesialpedagoger da? Det er ganske mange bøker som er skrevet til spesialpedagoger om det her, som er veldig bra. Men jeg så at det var et behov ute til alle andre lærere. Fordi at når jeg og du skal jobbe som lærer i norsk og naturfag og samfunnsfag, så har vi plikt på oss til å tilpasse, og da må jeg som lærer vite hva jeg skal gjøre. Så jeg har tatt den kunnskapen jeg har, og som mange andre har delt med meg, og laget en praktisk håndbok som skal være et nyttig verktøy. Og jeg håper den blir å finne på alle skoler i Norge. Er dette en bok som du leser fra perm til perm, eller er det en oppslagsbok? Du kan bruke den på begge måter. Jeg tror nok at du har best utbytte av den hvis du leser den fra start, fordi at det er viktig at du forstår og jeg forstår hvorfor vi skal tilpasse for å gjøre det på en ordentlig måte. Men den vil også være et nyttig verktøy når du står der og lurer på, oi, hvordan kan jeg tilpasse på den prøven her? Eller, hva gjør jeg nå? Nå kom det ramlet inn en dyslektiker i min klasse. Hva gjør jeg nå? Så kan du gå spesifikt inn og søke på et eller annet område du lurer på.